God dag. Mitt navn Per Arne Godjo. Jeg dekan ved Høgskole i Nord-Trøndelag. Jeg kan dessverre ikke være til stede in persona, men jeg glad for å ha fått anledningen til å likevel snakke til dere via YouTube. Vi alle samlet her i dag for noe som skjedde for 10 år siden ved seksjon for informatikk og Hine sitt studiested Mo i Rana. For 10 år siden var jeg ansatt ved Høgskolen i Nesna. Jeg hadde ansvar for faget samfunnsinformatikk, og jeg var i ferd med å forandre dette fra et i hovedsakelig teoretisk fag til et noe mer praktisk fag. Og jeg jobbet utifra en fagtradisjon som har sitt utspring hos professor Rob Kling og University of Indiana, der det hele tiden var den virkelige studenten skal ut i som dannet hovedfokus for undervisning i samfunnsinformatikk. Høsten 2002 leste jeg en artikkel i VG om seksuelle overgrep mot barn, og der internett var et verktøy i disse overgrepene. På den tiden så omtalte vi jo overgrepsmateriale som barnepornografi, og det har vi jo siden lært at det heter det ikke. Dette har jo ingenting med pornografi å gjøre, dette er straffbare forhold, mishandling av barn. Den som var intervjuet i artikkel var Elisabeth Skogran, som den gang jobbet i Redd Barna. Og jeg tok kontakt og inviterte hun til å holde en forelesning om temaet i samfunnsinformatikk. Hun sa ja, hun kom, og forelesningen var en brakende suksess. Og vi ble sittende sammen med andre kolleger i pauserommet på informatikksesjonen og diskutere hvordan dette kunne bringes videre. Og vi bestemte oss der og da for at vi ville ha overgrepsproblematikk på informatikkpensumet. Og da var det helt naturlig at det ble samfunnsinformatikk som fikk, som var selve bærebjelken da. Og så skulle vi finne navn på prosjektet. Og det ble helt naturlig at vi grep fatt i en strofe fra Nordahl Griegs dikt til ungdommen fra 1936. For vi ville jo at studentene skulle gå inn i sin egen tid. Og nettopp dette, gå inn i din tid, og videre til strid, ble en innholdsmessig ramme rundt hele prosjektet. Så, mars 2003, formaliserte vi dette samarbeidet, og Høgskolen i Nesna og Redd Barna underskrev en avtale, som også ble resignert i 2005. Kripos ble også trukket inn, først som forelesere, og senere som meget aktive deltaker både på forelesersiden, men også i form av oppgaver til studentene. Og prosjektet går inn i din tid. Det var det eneste, la oss kalle det, sivile prosjektet som Kripos hvert år sendte folk til. Og så vidt jeg vet, så finnes det fortsatt ingen andre sivile prosjekt der de har hatt en slik fokus og en slik interesse. Så Høgskolen nesten hadde noe mer spesielt. Gå inn i en tid skulle altså ha hovedfokus på seksuelle overgrep mot barn i digitale medier. Og vi vil integrere dette i informatikk, men også i lærerutdanningen. Det kom senere i 2005, og da via studiet IKT og læring, som er et rent nettbasert studie, og der fokus er å bygge kompetansen til lærere i jobb, og også lærerstudenter, inn IKT. Og vi ønsket å bevisstgjøre både IT-personell i jobb, lærere i jobb, og våre studenter. Samfunnsinformatikk var et ideelt fag å gjøre dette i, nettopp fordi at det er et studie av ulike sosiale og kulturelle forhold og teknologi. Det er også et tverrfaglig studie. Vi ser på hvilken rolle IKT har i en organisasjon. Vi ser på bruken av IKT i ulike sosiale sammenhenger. Og ikke minst hvordan IKT påvirkes av samfunnet, og hvordan samfunnet påvirkes av IKT. Bare tenk på debatten om overvåking kontra personvern, som er to klassiske tema som passer meget bra når overgrep er en rød tråd. Så vi hadde tre, skal vi kalle det, fokusområder på overordnet nivå. Det ene var bevisstgjøring. I den tiden vi startet, så meldte Kvasi om at de mellom 8 og 9 om morgenen
kunne se en tendens til økt søkeaktivitet rettet mot overgrepstema. Så det kunne jo se ut som norske arbeidstakere tok sin morgenkaffe og deretter satt seg ned og søkte etter overgrepsmateriale. Det var gjerne topper når NRK eller andre medier hadde fokus på dette. Mye av dette var sikkert helt uskyldig og om nysgjerrighet, men vi ønsket jo bevisstgjøre at denne typen nysgjerrighet førte til at overgrepene kunne fortsette. Vi ønsket å fokusere på at dette var tema der nysgjerrighet ikke var et gode. Men vi ønsket også å bygge motivasjon. Vi ønsket å nå hearts and minds av studentene våre, som så på samfunnsinformatikk som et nok så traurig og veldig tregt fag. Og vi ønsket å bruke prosjektbasert metode i undervisningen, og da med reelle prosjekt. Prosjekt som var gitt av en oppdragsgiver, og som hvis løsning var ønsket. Og det fikk vi til nettopp i dette prosjektet. Og på den måten ble jo etikk en bærebjelke gjennom hele samfunnsinformatikkstudiet. Og etikk er jo et viktig tema i all teknologiutdanning. Vi hadde da etter hvert, særlig etter vår avtale med Redd Barna i 2005, to studentgrupper vi fokuserte på. Bachelor i informatikk via samfunnsinformatikk og lærerstudenter via IKT og læring. Og begge grupper skulle løse reelle problemer. Informatikkstudentene de løste problemer med teknisk karakter. De fikk for eksempel spørsmål fra den norske representanten i Interpol om å se på de krypterte delene av internett og hvordan politiet kunne komme i inngrep med dataoverføringer der. Studentene fant en mulig løsning, og Interpol ble meget begeistret for rapporten. Hva politiet har gjort med det senere, det vet vi ikke, men det var i hvert fall resultat som begeistret, og som viste at studentene kunne levere resultat på ting som politiet selv ikke hadde tid til å se nærmere på. Mens lærerstudentene kunne se på chattemiljøer og hvordan voksne aktivt søkte seksuell kontakt med barn. Og barn som helt klart var mindreårige. Prosjektet var jo i i sitt tema internasjonalt, og det ble internasjonalt også i praksis helt fra starten. I oktober 2003 avholdt vi en online diskusjon via Moodle, som er høyskolen i Nesna sitt learning management system. Og vi brukte Moodle sin chattefunksjon og diskuterte med en amerikansk advokat og forfatter av Hardkokt krim, der seksuelle overgrep mot barn var hovedtema, nemlig Andrew Wax. Jeg vet ikke hvor mange av dere som kjenner han, men han er en meget kjent forsvarer for barn. Og barnemishandling og internett som verktøy for overgriper var tema, og studentene stilte spørsmål som hvordan de kunne bruke sin utdanning i denne kampen, hvilke regler som burde gjelde når man skulle bekjempe dette, og internett var verktøy også for de som forsøkte å motvirke overgrep. Og vi sammenfatter disse to dagene i et eget hefte som finnes nedlastbar og også regner med i fysisk form den dag i dag ved Høgskolen i Nesna sin skriftserie. Og vi fikk skryt fra Andrew Wax for at vi hadde satt dette temaet på dagsorden i informatikk. Og gjennom hele perioden, helt til vi la ned prosjektet i 2009, jobbet både lærerstudenter og informatikkstudenter med reelle problemstillinger. De så på hvordan nettfiltre kunne beskytte barn og unge. Og i den forbindelse kan jeg også legge til at Høgskolen Nesna var en aktiv pådriver for at Uninett, som er de som styrer internettilgangen til universitets- og høyskolesektoren, skulle legge inn det såkalt overgrepsfilteret fra Telenor og Kripos. Uninett var ikke villig til det, og Nesna ga beskjed om at ja, men da gjør vi det selv. Men da kom Uninett på glid, og i dag er dette filteret, det filteret som også de av dere som har Telenor abonnement vil kunne møte hvis dere havner på overgrepssida, da kommer det opp en hånd og stopp.
Så her gjorde Høgskolen i Nesna en viktig innsats også for at akademia skulle få dette filteret, og dermed også få en bevissthet på den type materiale. Det er i hvert fall min påstand, og så kan jo Unnet og andre være enige eller ikke. Andre oppgaver som særlig lærerstudentene så på var overgreps i bekjett, hvor voksne snakket til ungene. De begynte gjerne med det vi kaller grooming, altså godsnakk og nøytrale tema, før de glei over til mer seksualisert prat. Vi så på hvordan barn og unge utleverte seg på sider som deiligst.no og penest.no. Vi så på hvordan de utleverte seg via blogger. Og ikke minst hvordan de brukte YouTube for å utlevere seg. Kropp er vel noe som barn og unge alltid har vært fiksert på i en viss alder. Og internett gir jo en mulighet til å bli sett og få anerkjennelse på en helt annen måte enn før. Men det gir jo selvfølgelig også overgripere et enormt kraftig verktøy. Og problemet med disse bildene og filmene er jo at de forsvinner aldri fra internett. Dette prosjektet går inn i en tid. Det avstedkom 5 nasjonale seminar med forelesere fra både Redd Barna og Kripos, fra Telenor og fra andre organisasjoner og institusjoner. Det førte til 1 internasjonalt seminar i samarbeid med Universitetet i Jelena Góra i Polen, der både polsk politi fra enheten for bevisstgjøring og prevention deltok aktivt, polske masterstudenter og representanter for polske rettighetsorganisasjoner for barn. Vi avleverte 7 skriftserie-hefter med studentrapporter. Der ligger også en rapport fra polske masterstudenter. Og prosjektet førte til 6 internasjonale publikasjoner i internasjonale fagtidsskrift innenfor de såkalte nivådelingene. Sånn at prosjektet tilfredsstilte i aller høyeste grad telekanttenkningen i akademia. I tillegg fikk vi løftet motivasjonen til studentene. Samfunnsinformatikk glei fra å være et nok så lite populært fag til å bli et av de mest populære fagene i hele informatikkstudiet. Og med begeistrede studenter som sa at de følte at de ikke bare hadde lært noe selv og fått økt bevissthet, men at de ga et aktivt bidrag til samfunnet. Og da håper vi jo også at disse tankene er noe de tok med seg inn i jobben sin. Det vet vi jo ikke, vi har ikke pratet med de etterkant, men vi håper jo det. Lærerstudentene var også meget begeistret, og jeg tror alle studentkommentarene kan oppsummeres i én kommentar som jeg vil sitere. Det var en student ved IKT-læring, en som var aktiv jobb som lærer, og dere får unnskylde det første ordet, men jeg siterer da fritt etter e-posten. Faen, dette så tøft ut. Jeg skal aldri mer tenke stygt om lærerskolen og det faglige nivået. Så ved å fokusere på overgrep mot barn og unge i digitale medier, et forferdelig tungt tema, sette din faglige setting, bruke prosjektbasert metode, få studentene til å jobbe med reelle problemstillinger, så økte vi prestisjen til de utdanningene som Høgskolen i Nesna ga. Så for dere husker at lyset gikk. Det er en del av sparetiltaken i akademia, at lyset går hvis vi sitter alt for stille. Men konklusjonene etter dette prosjektet er i hvert fall at studentene følte de lærte noe. Redd Barna ga positiv tilbakemelding, og så sitter jo Kaja Hegg, en tidligere samarbeidspartner i dette prosjektet i sal, og kan sikkert gi noen ord om hva Redd Barna syns. Jeg pratet for et par år siden med politioverbetjent Bjørn-Erik Ludvigsen i Kripos, som også ga uttrykk for at det Høgskolen i Nesna der gjorde var meget viktig. Ikke minst fordi Kripos, selv om de er godt kompetent, har ikke tid til å se på alle fasettene og alle områdene innenfor internett og hvordan dette kan brukes til overgrep. Så det at studentene tok for seg de tema som Kripos ville ha belyst og ga de rapporter, var til meget stor hjelp. Men førte det til mer bevisstgjøring generelt? Tja, det vet vi ikke. Og i dagens samfunn så er nok
seksuelle overgrep mot barn og unge i digitale medier fortsatt i aller høyeste grad et tema. Ifølge Kripos så ser de mindre treff på sine stoppsider. Det kan tyde på at de begynner å få mer kontroll med web som overgrepskanal. Men at det fortsatt skjer i de lukkete miljøer at overgrepsmaterialet spres, det tror jeg nok dessverre. Og det kan også hende fortsatt at barn og unge opplever seksuelle ladete situasjoner i chattemiljøet. Men det er jeg sikker på at Kaja Hegg kan si mer om. Jeg skal takke for meg, og ønsker dere en fortsatt fin konferansedag. Og så håper jeg at alle som er interessert går ut på Høgskolen i Nesna sine skriftseriesider og leser de rapportene som studentene laget. De var holdt et høyt nivå, og jeg tror fortsatt at en del av de tingene de kom fram til kan gi interessante aha-opplevelser også i dag. Takk for meg.